Rundt Kristian den fjerdes byanlegg vokste det fram forsteder med det preg som vi møter på Enehaugen. I dag ligger den midt i tjukke Oslo, som litt av en sørlandsidyll. Her er vannposter og vindeltrapper og snurrige gatenavn som Langleiken, Flisberget og Stupinggata. Men snart må de lave husene vike for moderne høybebyggelse. I gamle dager var det mange som slo seg ned i forstedene. Her var lave tomtepriser og ingen bygningsregler, slik som i det egentlige byområdet. Forstadsfolk var mest kremmere, håndverkere og arbeidere. De bodde trangt og de tjente dårlig, for de nøt ikke godt av kjøpstadens rettigheter, som var fastsatt ved lover. Derfor ville forstedene inn under selve byen, men borgerne i Kristiania var redd for utgiftene om de skulle overta disse fattige strøkene. Det var bygd uten samfunnstilsyn, og helseforholdene var blitt elendige. Alt dette fikk Henrik Wergeland til å skrive Forstedernes klagesang over Kristiania. To koleraepidemier hadde særlig herjet forstedene. Men i 1853 grep farsotten også om seg i hovedstaden. Kristiania ble nå klar over at det trengtes en samlet løsning. Den store byutvidelsen kom i 1859. Enerhaugen og Gamlebyen ble innlemmet. Men Vålerenga og Kampen måtte vente til byutvidelsen i 1878. Da Kristian Kvart hadde flyttet byen, ble det gamle Oslo liggende igjen som forstad under Ekeberg. Nå kaller vi det Gamlebyen. Vålerenga ble den gamle innfartsveien fra Romerike. Denne forstadsbebyggelsen hadde ry for god regulering. Både på Vålerenga og Kampen var folk knyttet til de gamle teglverkene og til ny industri som Kværner Bruk. Trafikken østfra kom gjennom Grønland. Grønlandslera er en hovedgate som viser ulikt stilpreg fra mange byggeperioder. Et vitnemål om borgerånd i forstaden er minnesteinen for leietjener Ole Gudmundsen, som testamenterte sitt bo til opparbeiding av Nordbygata i 1842. Ferselen gikk videre over Vaterlands bru, som ble bygd for 300 år siden. Den er den dag i dag bindeledd mellom bydelene på begge sider av Akerselva. Bondehandelen var et viktig ledd i forstedenes økonomi. I Brugata finnes ennå gårder der det var staller og verksteder, og billig losji for de tilreisende fra bygdene. Mange handelsmenn som siden ble store næringsdrivende, slo seg opp på brennevinsbrenning langs innfartsveiene gjennom forstedene. Vaterland vokste fram nede ved de store botomtene på den tiden da trelast var byens viktigste utførselsvare. Denne modellen er av Karl den 12. gate 28. Først har vi et stort gårdsrom med svalgang, og så enda et gårdsrom hvor taket skråner innover. Da svenskekongen beleiret Akershus, hadde han hovedkvarter hos garver Polycarpus Reimann på hjørnet av Rødfjellgata. Her er ennå mye av forstadspreget med bindingsverksfasade mot Elvegata.
Kristiania var ikke begeistret for å innlemme fattigstrøk, men det lå fristende skatteobjekter langs Akerselva. Helt opp til det gamle Sagene, og særlig ved Beiebrua som krysser Akerselva ved Julafossen og Glademølla, var det vokst fram en ny og rik industri. Et fristende skatteobjekt for hovedstadskommunen. Trinsrud var skysstasjon og danselokale, kjent fra Asbjørnsens plankekjørere. Birmannsgården er et anlegg fra 1700-tallet. Her har vært skole for sagene. Maridalsveien slynger seg som i fjerne tider uten snorrett regulering. Her i den gamle bymarka, på vestsiden av Akerselva, lå bondegårder og også løkker og landeiendommer for byens rike borgere. Vøyenvollen, med hovedbygning og fire uthus, er nå fredet. I århundrer før storindustrien ble reist, ga Akerselva drivkraft til vannsagene, som igjen ga navn til denne bydelen, Sagene, en gang den nordligste utkanten. Nå blir alle de gamle husene klemt inne av moderne boligblokker, helt opp til krysset av Maridalsveien og Mor Godhjertas vei. Mor Godhjerta var en av de populære skikkelsene i Sagenes historie. Så vender vi nedover Maridalsveien til Telthusbakken, Bergfjæringen og Hammersborg. Telthusbakken, eller Telthusgata, har navnet sitt efter et militært magasin som lå øverst oppe ved gamle Akers kirke, helt fra sagatiden Sognekirke for Akersbygda. Denne kjeden av småhus nedover bakken var ingen egen forstad, men hadde nær sammenheng med Bergfjæringen, som ligger mellom Fredensborgveien og de nye punkthusene i Vest i Ekebergsgate. Vi kjenner de 182 personene som bodde i Bergfjæringen ved folketellingen i 1801. Hans Sørensen, 49 år, murersvenn, forhenværende soldat, avskediget med 12 riksdaler pensjon. Olea Olsdatter, 52 år, linveverske. Rønne og Tørkelsdatter, 22 år, bærer sagflis, mannen fraværende. På Hammersborg torg, der det nå er daghjem, bodde Henrik Wergeland som nygift omkring 1840. På hjørnet av Møllegata og Nedre Hammersborggate ligger en av de første arbeiderboligene som var tegnet av arkitekt. En rest av dette forstadsmiljøet er det restaurerte gårdsrommet i Teatergata 7. Hjemstedet for alle ekte Vika-gutter. Om Pipervika og Ruseløkbakken skrev presten og samfunnsforskeren Eilert Sundt en lærd avhandling i 1850-årene. På Norsk Folkemuseum kan vi se litt om boligforholdene i det forsvunne Vika. Gjennomsnittlig var det over 4 personer for hvert oppholdsrom, og 2 familier om hvert kjøkken. I det strøket som var oppkalt efter røverstatene Tunis og Algier, kom i 1880-årene den tids flotteste boligkvarter, Victoria Terrasse. Munkedamsveien var innfartsvei til dette forstadsområdet, som nå er under fullstendig omlegging. Rett ved Rådhusplassen ligger Almueskolen fra 1839. Den har også vært kolera-lasarett, og nå er den politistasjon. Hovedstadens gamle forsteder, en gang langt utenfor det lille Kristiania, i dag dypt inne i Stor-Oslo.